Kjenner du igjen denne musikken? Da har du kanskje også hørt navnet Mozart før. Mozart levde for mange år siden. Året var 1756, og en av historiens største komponister kom til verden i Salzburg, en by som ligger i Østerrike. Maria Anna, Mozarts 5 år gamle storesøster, hadde gledet seg til å få en lekekamerat, og hun forgudet sin kjære lillebror. Pappa Leopold var en kjent musiker og komponist, og arbeidet som kapellmester hos erkebiskopen. Leopold drømte om at det lille guttebarnet en dag skulle bli like glad i musikk som han selv var. Og Mozart var ikke mer enn 1 år gammel, før faren var overbevist om at sønnen var musikalsk. Den lille 1-åringen smilte nemlig da moren sang vuggevise for ham, brøt derimot ut i kraftig gråt da han senere hørte den samme melodien, synget falskt av en umusikalsk tjenestepike. Allerede da Mozart var 3 år, fikk han lov til å være med på storesøsters pianoundervisning med Leopold. Pianoet ble hans store kjærlighet, og han kunne sitte i flere timer og leke med tangentene. Vel, hvor mye lek det egentlig var, kan man jo lure på. Hysj! Ikke forstyrr! Jeg skriver musikk! Svarte Mozart en dag da faren kom hjem og fant sin sønn ivrig borte ved piano. Den lille 5-åringen krabbet opp på pianokrokken og spilte i vei sin egen komponerte menuett med de små, lubne barnefingrene. Med tårer i øynene forsto virkelig pappa Leopold at hans sønn var et ekte musikkgeni. Kanskje var det ikke så rart at Mozart ble kalt et vidunderbarn. Leopold lovet seg selv å gjøre alt han kunne for at sønnen skulle fram i verden. Og han tok med sine 2 talentfulle barn rundt på mange reiser for at de skulle få vise fram sine unike evner. De reiste blant annet på en 3 års lang konsertturné gjennom mange store musikkbyer. Mange ble fortryllet av spilleriet til den lille gutten. Det er jo ikke hver dag man møter en 7 år gammel komponist. Ja, Mozart hadde en opplevelsesrik barndom. Han hadde truffet mange av tidens store ledende skikkelser innenfor musikken, og lært og erfart en hel masse på alle reisene sine. Allerede da han var 17 år gammel, sto Mozart som en verdenskjent komponist med rundt 150 verker. Etter å ha reist rundt i mange år, slo han seg ned i Wien. Det var her han traff den vakre Constanze Weber, som han senere også giftet seg med. Mozart fikk flere store bestillinger, og hadde stort press på seg med å komponere, ved siden av at han underviste i musikk og holdt konserter. Dette slet på Mozart, og etter hvert ble helsa hans bare verre og verre. Mens Mozart arbeidet på sin siste opera, Tryllefløyten, hendte det noe merkelig. En kveld sto plutselig en mystisk mann inne i stua hans, som uten et ord rakte ham et brev, før han forsvant igjen etter å ha etterlatt seg noen penger. På brevet sto en bestilling på en dødsmesse, et rekviem, som Mozart måtte love å aldri røpe at han selv hadde laget. Den syke Mozart, som selv visste at han kanskje lå for døden snart, følte at han jobbet med sin egen dødsmesse. Og dessverre, ikke lenge etter, den 5. desember 1791, brøt Constanze ut i gråt da hun fant sin kjære Mozart død i senga. I løpet av sine 35 år rakk vidunderbarnet å komponere hele 626 verker av alle mulige slag. I hele sitt liv tryllet Mozart fram vakre toner, og musikken hans er så lystig og vakker at alle bare elsker den.
I dag, over 200 år etter hans død, vet vi at navnet hans aldri vil bli glemt, og at musikken hans vil leve for alltid.